Nå skal jeg passe på å ikke ta på mikken, sånn at lyden blir bra. Jo, vi hadde jo et webinar, var det forrige mandag, tror jeg. Hvor vi, oi, se her. Jævlig stilig. Longboard, kult. Hvor vi snakket om blant annet hvordan det er lett å havne i sånne mentale, destruktive mønstre. Og vi fikk inn en del spørsmål, jeg har lyst til å ta opp det ene spørsmålet her på video. Sånn at, for å prøve å forklare hvordan, ja, jeg kan bare gå rett på det egentlig. Og det er basically, hvordan kan, det er en som heter Morten som spør, kult navn, by the way. Hvordan kan man best mulig kartlegge sine mønstre og forandre dem? Og det som er kult, altså først med, så vil jeg si at vi skal gå inn på det her på workshopen i begynnelsen av juni. Om et par uker, men jeg har lyst til å si litt om det nå også. Det er ofte sånn at man kommer inn i mønstre og destruktive mønstre, mentale mønstre, da, og det dreier seg ofte om at man havner oppe i hodet sitt, får interne stemmer, eller at man kommer i et mønster av følelser som man havner i hver gang det og det skjer, eller en opplevelse som du kanskje har opplevd tidligere, og så er fokuset ditt negativt hver gang det skjer, type ting. Man kan ofte se på mentale destruktive mønstre som på en måte en, se på det som en, som vann som renner i en elv, at hvis man prøver bare å snu på det, si når du blir kjempesinnet og stemmene bare raser rundt i hodet ditt, hvis du da bare prøver å tvinge deg til å ikke bli sinnet lenger, så funker det sjeldent, det funker ikke, det vet du, du har opplevd det selv, jeg har opplevd det tusen ganger selv, at man kan ikke bare snu strømmen i vann i en bekk. Altså det er like vanskelig da. Så hva gjør man? Vel, først og fremst, hvordan kartlegger man mønstre? Jeg tror det beste måten å kartlegge destruktive mønstre er rett og slett å være bevisst på sine følelser så ofte som mulig. For med en gang du bevisstgjør deg selv på dine følelser, så vil du på en måte trekke deg litt tilbake og få et slags fugleperspektiv på dine egne mønstre. Så det er en muskel å trene da, hvordan du kan bli mer og mer bevisst på dine egne følelser. Og det som skjer da, at da kan du begynne å jobbe på å forandre de destruktive mønstrene. Så hvordan gjør du det? Som en bekk som renner, hvordan stopper du, hvordan snur du på vannet som renner ned en bekk? Ikke sant? Det er jo umulig, er det lett å tenke, men det som jeg har lært er at det går an å bruke noe som heter, som vi kaller pattern interrupt, rett og slett bryte mønstre. Og hvordan bryter man mønstre? Når man er i det destruktive mønstre og føler seg enten sinna eller lei seg, eller man har offermentalitet, eller man sitter her og alt er bare gærlig. Hva er det du gjør? Hva slags mønster er det? På en måte kartlegg og bevisstgjør hva slags mønster det er. Kanskje du går med senka huet, kanskje det er, du tenker på visse ting, kanskje du sier visse ting til deg. Og det som da er å bryte mønstre, er å på en måte outsmarte hjernen din, mer eller mindre, og gjøre noe som hjernen din aldri ville trodd at du skulle gjøre. Det vil si, det som funker for meg ofte er, hvis jeg er sinnet, dra ut og løpe og snakke med andre mennesker. Når jeg er sint, så har jeg ikke lyst til å snakke med folk. Og når jeg da begynner å snakke med folk, hva er det som skjer da i hjernen? Det er akkurat som det vannet som renner i den bekken, at det er, for å bruke metaforen igjen, så er det som om at et jordskjelv kommer, skjønner ikke helt hvordan man skal håndtere, altså hvordan, hjernen skjønner ikke hvordan man skal håndtere det. Og vannet, altså jordskjelvet som treffer bekken med vann, vil vannet havne all over the place, og kanskje noe vil havne i bekken igjen, kanskje noe vil havne mange andre steder. Men du har i hvert fall brytt det mønstret som du var i, det destruktive mønstret. Og det er litt vanskelig å på en måte beskrive til deg hva er det som er de beste måtene å bryte mønstret ditt på, fordi det er forskjellig fra folk til folk. For meg kan det funke noen ganger å bare smile. For meg kan det funke, som jeg sa, å jogge ut. For meg kan det funke å skrike ut at jeg er en ape. Altså, alt som er uforutsigbart, og som er den minst sannsynlige tingen du kan gjøre i den settingen, i det mønstret, vil bryte mønstret. Make sense, ikke sant? Så med en gang du har brytt mønstret, så kommer kunsten. Med en gang du har brytt mønstret,
så er det da opp til deg å skifte fokus. Da er det så fort du kan å skifte fokus. Og da går du tilbake på det gode gamle reframing. Rett og slett, hva er det som er bra med den situasjonen her? Hva er det som er greit med den situasjonen her? Hva er det jeg kan akseptere med den situasjonen her? Og hvilke, for eksempel, hvilke to positive ting er jeg kan ta ut av den situasjonen her? Og det er lettere når du har brytt mønstre, for når du er i destruktivt mønster, så virker det som alt er umulig, eller du er sinnet på alle, eller du kan ikke klare noe, eller hva enn det er for noe, men du har mye færre ressurser tilgjengelig når du er i et destruktivt mønster, enn når du har brytt mønstre. Da er du på en måte veldig reseptiv til å ta imot hva som helst, fordi du forvirrer deg selv. Og forvirring er egentlig en ganske bra state å være i, fordi du blir veldig åpen til ny input. Og den nye inputen da er veldig viktig, ikke sant? Så jeg håper det her, den ranten her, makes sense for deg også. Hvis ikke, så synd. Men vi fikk et par andre spørsmål, praktiske spørsmål, som jeg tenkte å gå gjennom også. Og det er rett og slett, når begynner det på fredag? Workshopen begynner klokka 6 på fredag, og hva er det andre spørsmålet? Jo, aldersgrense. Vi har 16 års aldersgrense. Ja, så det er vel egentlig det. Jeg tror ikke det var noe annet jeg skulle nevne da. Jeg føler at jeg har glemt noe, men sånn er det vel alltid når man spiller en sånn video som det her. Ha en fantastisk, strålende, deilig, varm vårkveld videre.